Det var dagen før lysfesten. Gryn orket ikke engang å stå opp. Han ble bare liggende i senga. Ann-Katrin hadde ikke vært på skolen de siste dagene. Og uten Ann-Katrin var det ingenting som var gøy. Hele dagen jobbet de andre elevene med lysfesten. Ingen sølte maling. Ingen rev opp kostymene, og ingen sang falskt. Det kom til å bli en perfekt og feilfri lysfest. Åh, Gryn sukket og trakk dyna over hodet. Da skoledagen endelig var over, var det bare Hilde og Gryn igjen i klasserommet. Hilde krøllet sammen et ark, kastet det i søpla og begynte å skrive på nytt. Kjære alle elever ved 5. trinn. Jeg har hørt et sted at hvitt lys egentlig består av rødt, oransje, gult, grønt, blått, indigo og fiolett. Derfor ville jeg ikke lage en lysfest med hvite lykter og hvite lys. Min drøm var at vi skulle lage en lysfest full av alle farger som finnes. En fest som skulle være sånn som jeg drømmer om at også klassen vår skal være. Et sted hvor det ikke blir ordentlig fest før alle har fått lov til å være med. Der det er masse farger. Men det har skjedd mye tøys i det siste. Og jeg forstår at dere foreldre har snakket med rektor. Så jeg skal... Hilde tørket nesen med genseren før hun fortsatte å skrive. Jeg skal slutte som lærer i dag. Jeg er den voksne, og jeg må ta ansvar. Derfor tenker jeg at det er best at jeg slutter. Gryn slapp ut et stønn og lente seg bakover i den lille stolen sin. Skulle Hilde dra fra Ann-Katrin og de andre? Det kom ut å bli tidenes verste lysfest. Var det virkelig ingenting han kunne gjøre for å rydde opp i det han hadde gjort? Gryn hadde aldri vært så sliten før. Men da brannbilen kom kjørende inn i skolegården senere den natta, forsto han at han hadde klart å holde inne brannalarmen lenge nok. En mann kom løpende inn i klasserommet med bustete hår og trøtte øyne. Hilde, er det deg? Er noe galt? Gryn satt helt stille. Hallo? Er det noen her? Det er ulovlig å løse ut falsk brannalarm. Gryn kremtet og tittet fram bak Hildes kaffekopp. Mannen løftet opp en diger brannøks og kom nærmere. Ikke drep meg før du har hørt det jeg har å si! Ropte Gryn så høyt han kunne. Han var livredd for å bli julepølse. Mannen ble stående med øksa løftet. Han stirret på ham som om han var et spøkelse. Jeg er Gryn, og du er pappaen til Ann-Katrin, er du ikke? Vi to må prate sammen. Jeg kan ikke gå på skolen. Jeg har vondt i magen. Men pappa hørte ikke på henne i dag. Du skal på skolen. Pappa, du forstår ikke. Det er noe jeg ikke har fortalt deg. Det skjedde noe med en rakett, sa Ann-Katrin. Nå hadde hun vondt i magen på ordentlig. Ja, jeg vet. Men du, det med raketten, har det noe med han her å gjøre? Spurte pappa, og åpnet et av kjøkkenskapene. Der inne satt Gryn og spiste nonstop, som om han aldri hadde vært redd for å bli fanget av noe menneske. Jeg vet om fyrverkeriet, kaninpelskåpen, Anna, mammaen hennes og alt sammen. Du må virkelig aldri tenne på fyrverkeri igjen. Det vet du jo. Men utenom det, så forstår jeg at ingenting av dette ble gjort med vilje. Men det blir alltid sånn med meg, pappa. Jeg vil bare gjøre noe gøy, men så blir det bare galt. Ann-Katrin krøp opp i fanget til pappa. Jenta mi, lille Isidisi. Vet du hvorfor du heter Ann-Katrin Dan Karlsen? Åh, ja. De første bokstavene i navnet mitt er de samme som i rockebandet Isidisi. Det har du jo sagt tusen ganger. Verdens beste band, vennen. Mange tror det bare er bråk og støy. Men jeg kan ikke tenke meg finere melodier, sa pappa, og klemte henne så hardt at hun nesten ikke fikk puste. Neste gang noen stenger deg ute, må du snakke med meg. Eller jeg kan snakke med Hilde, pappa. Hun er skikkelig grei. Pappa rødmet litt og hostet. Så smilte han. Jeg vet. Og det er derfor Gryn er her. Vi må redde lysfesten og Hilde.
Ann-Katrin kjente etter jakkelomma. Gryn var på plass. Pappa slapp ikke hånda hennes da de gikk inn mellom hvite laken, hvite lys og juletreglitter i hvitt. Mødrene til dansegruppa hadde pyntet i hele dag. Bare vent og se, ACDC-en min. Det skal bli enda finere enn dette, sa pappa og smilte lurt. Hilde gikk opp på en stol. En, to, tre. Her kommer en beskjed, sa hun med trist stemme. Hendene hennes skalv da hun tok fram det brettete arket og begynte å lese. Pappa nikket til Ann-Katrin, og hun vinket med seg alle de andre elevene ut i skolegården. Ann-Katrin kunne se Hilde gjennom vinduet. Der sto hun og leste opp talen sin om farger og alt hun drømte om. Talen der hun hadde tenkt å si opp jobben sin. Hodet var bøyd, og hun så ikke opp fra arket. Hun hadde ikke engang lagt merke til at alle elevene hadde gått ut av klasserommet. Og hun merket heller ikke noe da pappa gikk bort til stikkontakten. 8 lyslenker og 3 diskokuler fargela plutselig hele klasserommet med dansende lys i 1000 farger. «Bli med ut! Det er noe du må høre, Hilde!» ropte pappa. «Blir du med å breake med meg på slutten av forestillingen, mens bandet spiller? Hilde har sagt at det er greit», sa Sofie da Ann-Katrin ga henne fyrstikker og et stjerneskudd. Ann-Katrin ble så glad at det nesten ble vanskelig å svare. «Kult!» sa hun til slutt, og gikk videre for å dele ut fyrstikker. Plutselig sto hun ansikt til ansikt med Anna. Ann-Katrin ville snu seg, men Anna tok tak i jakka hennes. «Vent da!» Ann-Katrin kjente hun fikk en klump i magen. «Vent! Jeg må si deg noe! Jeg har vært skikkelig teit med deg. Jeg ville bare si unnskyld. Jeg er lei meg», sa Anna og så ned på skoa sine. Så glimtet det til i øynene hennes. «Du må ikke si det til mamma, men jeg fant denne i en boks på loftet.» Anna dro ned glidelåsen på den gamle ytterjakka si og viste fram en T-skjorte med bilde av rockebandet ACDC. Ann-Katrin lo høyt. «Det gjør ingenting med kaninpelsen, altså. Jeg har det egentlig bare gøyere uten den. Da jeg hadde på meg den, kunne jeg ikke engang være med i snøballkrig, fordi mamma var så redd jeg skulle ødelegge jakka. Unnskyld. På ordentlig», sa Anna. «Det går greit», sa Ann-Katrin. «Nå kommer Hilde!» var det noen som ropte. Ann-Katrin kunne kjenne at Gryn begynte å hoppe opp og ned i lomma hennes. «Supersmart idé du hadde, Gryn! Dette kommer til å fungere, det vet jeg», hvisket Ann-Katrin til ham. «En, to, tre! Nå kommer en beskjed!» ropte Ann-Katrin. Så startet alle elevene å synge sangen som Gryn hadde diktet til Hilde i natt. «Jeg tenkte ikke bare på Hilde da jeg skrev sangen. Jeg tenkte litt på deg også, Ann-Katrin», hvisket Gryn fra lomma. «Og jeg tenker litt på deg når jeg synger den», hvisket Ann-Katrin og klappet forsiktig på lomma. «Nei, nå har vi glemt oss vekk! Hilde må få stjerneskuddet sitt! Fort da! Løp!» ropte Gryn til henne gjennom sangen. Ann-Katrin tente på det siste stjerneskuddet og sprang inn i hjertet så fort hun kunne for å gi det til Hilde. «Pass på!» hørte hun pappa rope før hun snublet i en isklump. Både Ann-Katrin og stjerneskuddet tok flere saltoer. Ann-Katrin landet på ryggen midt i hjertet mens hun så stjerneskuddet som fortsatte å fly, rett mot en pelskledd mamma med en diger hvit hatt laget av 23 små kaniner. Hvem skulle vel trodd at pelshatter tok så lett fyr? «Oi, sann», mumlet Gryn fra jakkelomma hennes. Ann-Katrin lå i snøen og så opp på ansiktene rundt seg. Anna var den første som begynte å le. Så fulgte pappa, Hilde og de andre etter. Selv mammaen til Anna lo litt da pappa kastet den brennende hatten i en snøfonn. Ann-Katrin la handa på jakkelomma og så opp mot snøfnuggene. Så lukket hun øynene og sang med sammen med de andre. «Vi er deler av det fagespill
som lyser opp vår jord. Vi skal skinne for hverandre på det stedet hvor vi bor. Vi